Gratulerer. Tusen hjertelig. Dere har vunnet kåringen i forbindelse med Made in Norway. Så her er det en pris. Et diplom til dere som vinner av Region Vest. Tusen takk. Dere er en veldig god representant og ambassadør for regionen. Og kanskje spesielt i kjølvannet av det som har skjedd, så har dere vist at det går an å skape noe nytt og utvide markedet både nasjonalt og internasjonalt. Og at vi på flyplassen også kan være med og bidra for å sikre dere tilgang, er vi stolte av. Og vi er stolte av dere som en god representant for regionen. Tusen hjertelig. Og denne kåringen har blitt ledet av Innovasjon Norge og har hatt med mange andre samarbeidsaktører, både fra organisasjoner, næringsorganisasjoner og virkemiddelapparat. Og det har vunnet fordi at det er bærekraftige løsninger på alle måter, både økonomisk, miljømessig og samfunnsmessig, å lage disse ladestasjonene. Så det begynte faktisk med en transformatorteknologi og tenkte på oljeindustrien, men fant ut at her er det et marked for elbilladere, når det tok av med elbiler i Stavanger og Teslaene kom strømmene på. Så det er flott, se nye muligheter. Sånn skal vi ha det. Vær så god. Tusen takk. Hjertelig til lykke. Takk.